Karl Seglem her. Det er en stor dag. Denne dagen der denne videoen blir tatt opp, så har jeg fått beskjed om at jeg har fått 2-årig arbeidsstipend fra Statens kunstnerstipend i 2 år. Det betyr at jeg kommer til å jobbe mer med flishorn og andre bukhorn. Jeg er da komponist, produsent, saksofonist, poet, har spilt og levd av musikken siden 1985. Jeg har aldri hatt en fast jobb, og nå er det for sent. Freelance, jobber mye med egne band, er med i andre sine prosjekt, der jeg kan og har, når jeg kan og har lyst. Gitt ut veldig mye musikk, spilt på flishorn, ja, godt over 20 år, tenker jeg, og andre bukhorn. Og er veldig opptatt av norsk musikk og instrumentalmusikk, ikke minst, altså musikk uten tekst. Det er det jeg i hovedsak har jobbet med siste året. Jeg begynte å koble poesien min med egen musikk, men jeg synes jo instrumentalmusikken har en veldig styrke, for da kan du jo lage dine egne tekster. Norsk folkemusikk, hardingfelemusikken, musikk på bukhorn. Mye av norsk folkemusikk er instrumentalmusikk, og det synes jeg er en fin ting å forske i og jobbe med. Jeg begynte å spille bukhorn på trompethorn, altså med trompetteknikk, for det finnes 2 typer bukhorn, det er flis og trompetteknikk. Jeg spilte frijazz med Terje Sungseth, og ble tilbudt et horn etter en konsert på 90-tallet. Dette skal du ha, sa Jens Brekke til meg. Og var vel egentlig ikke så veldig interessert i å begynne å spille trompetteknikk som saksofonist, men jeg begynte å bruke det i den fri impro-musikken som jeg og Terje holdt på med. Og Terje Sungseth var jo ganske viktig, for han trigget meg til nå må du spille litt bukhorn i dag da, for han tenkte kanskje at jeg utvidet klangpaletten til den duoen, og så ble jeg litt mer interessert i det, og det første trompethornet mitt, som jeg fremdeles har, det jeg fikk, det sendte jeg da til Sverige, den heter Kalle Hernmark som har laget det, som lagde det til meg. Og når jeg fikk det tilbake fra han, da ligner det jo mer på et instrument, og jeg begynte å finne melodier på det, skrive musikk på det, gammel røsle, en av de første låtene jeg skrev for trompethorn. Og da kom jeg jo i kontakt med Magnar Storbekken, som var den som introduserte meg for flishornet, uten tvil. Kanskje Atle Lien Jensen, som skrev masteroppgaver på tunghorn og var rundt omkring, og mente vel egentlig at dette her er det eneste norsk oppfunne instrumentet, det er tunghornet. Og det er jo noe helt annet enn å spille saksofon, men det er jo samme grunn til lyd, nemlig flisa. Det er jo den som lager lyden på flishornet. Og når jeg fikk jo et fantastisk horn som Magnar laget til meg i 1995, tror jeg, eller kanskje før, 2003. Og det har jeg spilt på i 20 år, men nå er det utspilt, så det fungerer ikke lenger som et horn, fordi at spyttet har etset opp greiene. Og jeg har fått laget mange bukhorn av Magnar etter det, som jeg bruker og har brukt, og nå har jeg landet på dette, men jeg har jo en drøm om at Karstein skal lage et horn som er lik på det jeg hadde i det. Men det er utrolig inspirerende å jobbe med disse hornene, og som saksofonist, fordi at det er mer begrensende, og jeg tror det rører ved noe annet i meg. Altså dette er lyden av noe som er veldig mye eldre enn meg og oss, og det tror jeg trigger meg veldig, både med flishorn og med trompethorn. Jeg tror det har eksistert ganske lenge, og det gir vel et ekko i meg, og er inspirerende å jobbe med det. Det er vel, jeg vil jo si at det er et annet instrument, så du må lære deg å spille et nytt instrument. Egentlig for hvert bukhorn du har, så må du
må du begynne litt på botnatt, eller på nyttatt, da, for å finne ut hva dette instrumentet. Hva det slags lyd? Hva kan jeg skape av musikk på dette instrumentet? Det spørsmålet stiller meg hver gang, for poenget må jo være å skape musikk, ikke at det skal liksom være noe gag eller noe bare for moro. Ikke for meg i alle fall. Og det ganske forskjellig, for at flisa ligger på siden. Det vel hovedforskjellen, og så flisa ganske liten. Det skal mindre til for å regulere tonehøgde, volum, spille svagt. Det ofte vanskelig å spille svagt på disse instrumentene. I alle fall de som mindre enn dette, da. For det har så kort klanglengde i det, da. Så det ikke så mye klang i selve keratin som dette her men i dette hornet så det jo det. Og den kan jeg prøve å dra ut og skape noe av da. Men du har jo en fordel når du har spilt saxofon i 40 år, så vet du jo på en måte hvordan flis, selv om hun ligger her, hvordan flisa reagerer på muskler og på spytt og hvordan du blir jo kjent med det, så og bruker den kunnskapen du har hatt som treblåser. Det ikke tvil om. Men det jo det at du må stole på din egen musikalitet, eller dine egne ører i forhold til å bruke det, da. Og det jo et soloinstrument, det vil jeg vel si. Det nok brukt veldig mye solo til lokking og til sikkert bare fantespill på stølen og sånt. Det ble brukt veldig mye til å improvisere. Jeg tror de som spilte på Bukkehorn, jeg tror de improviserte veldig mye. Og det en utrolig mulighet til å gjøre det da, på disse hornene. For det ikke noen love. Alle horn ulike. Det forskjellig tonalitet. Det og personlig hvordan du formet i munnen og i hva slags pust du klarer å lage. Så det ikke sånn at du kan gå til en saksofonlærer, og han kan lære deg hvordan dette skal låte. Sånn det ikke. Ikke for meg i hvert fall. Og det synes jeg jo en kjempeutfordring, og inspirerende til å skape nytt da. Mer enn å forvalte noe som har vært, eller noe som spilt før da. Jeg har brukt det alt mine Bukkehorn-sprell jo på en måte på leit etter noe. Jeg prøver alltid å finne nye klanger eller ny musikk i hvert eneste horn da når jeg spiller Bukkehorn, og det veldig fint og utfordrende da. Det utfordrer musikaliteten min. Hvordan kan du få dette til å låte både pent og stygt og skremmende og farlig og vakkert og romantisk. Altså det du har jo alle muligheter egentlig til å skape musikk på det. Og så det avgrensinger da. Nå har jo flishornet har jo litt mer muligheter når det gjelder skala, tonevalg. Du har flere toner. Men allikevel så det jo innenfor ramme som du ikke kan sprenge, for instrumentet gir ikke det den muligheten. Du kan gjøre det du gjør, og så må du skape musikk ut av det da. Og det jo en utfordring. Og ikke alltid like lett, men det kommer jo an på hvilke sammenhenger du spiller i, og hva du setter det inn i også, egentlig da. For eksempel. Til dømes.
Det har vært nyttig for meg som komponist å gå i gang med flishorn A. For som jeg sa, det gir flere muligheter. Jeg lagde en plate som heter Lærad. Der spilte jeg inn masse solo, sånn 3-4 minutters strekk med flishorn, med vanlig bukkhorn. Og så sendte jeg de lydfilen til 9 eller 10 forskjellige komponister, og sa bruk dette til å lage en låt med ditt, tilfør deg, og send tilbake. Her er bukkhornopptak, du kan bruke det som komp, du kan bruke det som melodi, du kan bruke det som klang, du kan gjøre hva du vil med det. Og det var jo helt fantastisk hva jeg fikk tilbake fra de komponistene som er å høre på den Lærad-plata da. Utrolig mange forskjellige uttrykk. Jeg har også brukt det i komposisjonsprosesser, improvisert på samme måte, og så redigert. Jeg har brukt det på naturlyder, altså spilt melodier oppå naturlyder som jeg så har formet til komposisjoner. Mye bygd egentlig på improvisasjon, at låtene på en måte er improvisert fram, men så er de formet etterpå. Og jeg har ganske god formsans. Det er en av styrkene mine, at jeg er god på form. For det er jo, når man har mye, så må man må tåre å velge vekk, og man må tåre å redusere ting, så ikke det blir, finne essensen i ting da. Og klanglig, når du jobber i studio med det, du har jo masse muligheter til å legge klang og omforme klangen på det litt, og selv om den rene klangen i det er ganske sånn ganske vakkert hvis man ikke spiller for sterkt eller for rått på det da. Og gjort ting som er helt turre, at ikke det er noe klang på det, men at det bare er lyden av flisa og hornet som klinger. Det finnes det mange eksempel på da. Og altså jeg kan nevne låter som jeg har laget på. Jeg har en reinlender som heter Urein. Jeg har en låt som heter Alcalar, som er skrevet i Portugal. Strange Weight of Ashes, som Lars Jakob Rudjord var veldig vesentlig inne og redigert og lagde det kompet som er på den. En låt som heter Over Oslo, som er bygd på lyden, egentlig samplinga av tenorsaks, som ligger som et teppe under. En veldig sånn svevende, ganske vakker låt. Og til Ossicles, som er med tromme og bare bukkhorn, så det er et ganske stort spenn i de innspillingene med flishorn som er der ute, som jeg tror nok det er sånn at jeg kan snart gi ut ei plate med bare flishorn av det jeg har gjort. Men jeg har jo også lyst til å prøve å skrive nytt da, både på dette hornet og på nye horn, som kanskje dukker opp. Ja, et lite eksempel på hvordan jeg jobber på helt nye horn, i og med at sorgen over det gamle er så stor. Men vi må videre. Men flishorna kan bli utspilt, rett og slett. Det er en låt som heter Ettertanke Gon, som er på Path Meet Hope-CD-en. Der spiller jeg oppå noe som jeg gjorde sammen med en tysk musiker som heter Adi Engel i München. Jeg var på stipendopphold. Han lagde noen utrolig fine underlag, fløyte, gitar, ting, og da improviserte jeg oppå det. Så det er en improvisasjon som ikke blir lik, men som er i det landskapet. Litt lange toner.
tror ikke det ligner så veldig, men her kunne jeg ha, altså hvis jeg hadde brukt dette opptaket, så kunne jeg ha lagt klanger. Jeg kunne ha, hvis jeg liker det når jeg hører det igjen, så er det å bli inspirert til å lage en komposisjon ut av det jeg gjorde nå. Så gjør jeg det av og til hvis jeg føler at jeg treffer et eller annet når jeg spiller på dette flishornet. Da. Så ja, jeg tror det var en liten smakebit i hvert fall. Det er jo mye musikk der ute, hvis du har lyst til å sjekke ut mer.